Hvorfor fortalte du deg hva det er? Anatoli, nå har du sjansen til å fortelle din versjon. Om du ikke snakker, så skriver de seg akkurat hva de vil. Jeg forlet ikke noe som helst. Men makt og galskap har forsøkt få mitt land i kne. Men hva en maktsyke jævlar gjør, blir deg. For arméer slåss vart land og fjord. Og du spør om jeg kan elske mitt grå krigsherja land. Hun står for alt. Og du spør meg nå hva